plassene ligge. Det er fire gutter. Som dere ser, det er veldig, veldig stort. Og så har jeg en ny topp i dag. Vi skal kjøpe den faktisk på H&M. Det er denne her. Den er veldig fin, synes jeg. Og så har vi noe jenterommet. Det skal kun tre jenter ligge i, så det blir litt sånn lonely. Men det går. Det går fint. Det går fint. Så som dere ser, det er veldig høyt. Kan du gå inn i teltet? Her er inngangen. Men teltet er ikke festet i bakken enda, så vi kan bare løfte den opp og snu den. Vi kan ikke bruke det hvis ikke er noe portal. Vil dere være med og spille kort? Sitt deg der. Skup. Ok. Skal jeg på? Hella, jeg heter Caroline. Nei, jeg heter egentlig Ida. Til vi skal lage et kart av området. Så det er det vi venter med. Så starter vi med litt vei. Ja, den går rundt. Vi lager spagetti med hjemmelaget tomatsaus. Og så til forret har vi fruktsalat. Og til dessert skal vi ha påskrittene med bær. Vi lager kjøttkakeboller med poteter og grønnsaker til hovedrett. Og så til forrett lager vi fri med spekskinker, druer og melon på sånne små spyd eller sverd. Og så til dessert så lager vi spyd, sånne lange spyd med jordbær, blåbær, banan og rester av melon, så det ikke blir noe sløsing med resten av melonen, med krem rundt og smash. Så tror jeg det er enkelt å finne ett kort av 52. Det er et tørkestativ til oppvask. Vi skal sette fat her, og så... Kappa her? Ja. Kreativ stasjon i tillegg, med liksom litt sånn maling. Den er helt nydelig. Jeg er veldig utover skoen med den. Hva
er et hardt liv å være dommer. Jeg er særpreget, og vi på en måte brukt gaffateip og gaffa rundt, og så har vi limt på patrulje her med den, og tatt på første enakker, og bakpå så har vi tatt på og tegnet på en ulv. Og så står det ulv og første enakker og navnet våre. Og hvor vi kommer fra. Ja. Ja. Rosa delfina, ja. Så som du ser, så rosa katter når vi har disse. Ja, men... Men vi har egentlig sånne bånd, men vi har mistet mange der i. Så derfor så tok vi sånne striper også. Og så har vi egentlig sånne magetopper til guttene, den som er rosa delfin. Og så har vi en til PFAS, og da står det ass bakpå og pest bakpå. Men han er ingen av de. Vi vet litt om dere kjøkker, for det er ganske unikt. Det er liksom ingen andre som har det. Og så har vi ulver på, da. Ja, Adle har en liten sånn ulv som vi har lagt selv på dressjakka. Som er voldsomt stilige. Og dressjakkene tenkte vi at det var ingen andre som hadde det, men vi sto liksom ut. Og nå kjenner jo mange av oss her på leiren at vi er liksom de dressguttene fra Rogaland. Samarbeide og ha så godt humør og bare nyte det å være på henne. Wow.